Det var jo veldig, veldig, veldig fint å komme til Brann igjen. Og det å få fornyet tillit og ja, vise meg plassen i Brann verdig, det setter jeg stor pris på. Brann har jo et fantastisk potensial, så det altså, å kunne bidra til å vinne kamper og gjøre Brann til et skikkelig godt lag, det motiverer meg veldig. Det gjør det. Men Brann betyr jo veldig, veldig mye. Når jeg kom tilbake hit, så var det liksom noe. Mye var forandret, men det meste var jo faktisk som tidligere. Det er jo Brann. Supportere, stadion er jo blitt ny, men det er jo samme magiske atmosfæren i mange kamper i fjor. Spesielt 16. mai-kampen i fjor, der vi vant 2-1 og holdt unna på slutten, så er det liksom, ja, det er ikke. De øyeblikkene skal du ta vare på, det er jo, og det er jo Brann som klubb som skaper dem. Det er jo ikke noen annen plass til folk.